när jag öppnar dörren blir jag med en gång angrepp. De dittar mig in och ropte. Där står jag som en unge jente, vetskrämt. De slår mig från min mor, för de förde mig avgårde till en fängsel. Det första jag gjorde, det var att inte göra någonting. Jag låg i sängen min ett par dagar och tänkte och funderade över livet. Jag levde ju väldigt i den bubbla då det skedde. Liksom okej, okay, svømming, träning, OL, ta en gången. Så plötsligt skedde det här. Så begynte jag liksom att se ut av den bubbla. Oj, okej, okay, vad är det egentligen livet drejer sig om? Så det var en... Det blev en trist tid. Det startet da faren min tok fram en platespiller og tilfeldigvis la på en Elvis-plate. Og da, den følelsen satte jeg med da, etter jeg bare hørte noen strofer, det var jo, man er jo helt fantastisk. Ideelt sett så ville et samfunn burde vært lagt opp slik at utviklingshemmede, funksjonshemmede og funksjonsfriske samarbeider tettere enn det som er tilfellet i dag, slik at diskriminering, mobbing, skikanering og den liten der hadde opphørt helt. Jeg får si sånn som de sier i den ene olivarsangen, den får være som en er når den ikke har vært som en sku. Jeg kommer fra en stor familie, men jeg har mistet alt. Ikke i Norge, i Afghanistan. Jeg var sikker på at jeg blir dødlig. Første scene med sminke var ganske... rart, jeg vet ikke. Altså, alle venninne mine ville jo sånn, ja, kom med sminke, bare, og sånne ting, men... Ja, det var litt skummelt, for jeg hang jo... Altså, det var jo nytt for meg også, så jeg visste ikke hvordan jeg på en måte skulle ta det. Eller hva jeg skulle gjøre, eller hva jeg skulle starte med. Så jeg måtte vel bare fade over på en annen måte. Begynte litt og lite sminke, og så bam! Et solglimt sluknet hen. En stjerne fant sitt hjem. Så plutselig var du borte. Å leve med en gutt på 14,5 år med kreft, det er et helvete. Kjørte mange mil på livets unge vei mot din Gud. I mine øyne så er dette et mord. Og morder, de skal sitte i fengsel.